selv mener jeg at det er behov for at vi opprettholder opptaket på politistudenter. Det er i hvert fall ikke sånn at man bør ta det antallet ned uten å ha en ordentlig gjennomgang knyttet til hva slags forventninger det man har til politiet nå. Altså, det, og hva slags behov det er i politiet nå. Så jeg er ikke beredt til å ta antall politistudenter ned. Det som er viktig, det er at distriktene har penger til å ansette folk. Og det er det vi ofte ser at blir problemet. Det at det er flere politidistrikter som forteller at de rett og slett er nødt til å holde stillinger vakante for å klare å ansette nyutdannede politistudenter, sånn at summen av den kapasiteten som de får ute i politidistriktene ikke blir sterkere eller bedre enn den da i utgangspunktet burde være. Oi, her var det mange feil på en gang. La meg starte med den mest åpenbare. Jeg vet ikke hvor dere har det ifra, at vi skal dra ned politiutdanningen, at vi skal redusere opptaket på Politihøgskolen. Det er helt ukjent for meg. Og justisministeren understreket også etter debatten at opptaket på Politihøgskolen ikke vil bli tatt ned. Regjeringen legger til rette for at vi kommer til å nå målet med to polititjenestemenn og kvinner per 1000 allerede i 2019. Men vi fortsetter utover det. Vi stopper ikke eller nedtrekk i opptakene til Politihøgskolen i 2018. Vi fortsetter dagens nivå fra 2017, også i 2018, noe som legger til rette for at vi kan utdanne enda flere politifolk i årene som kommer, utover målet om to politifolk per 1000. Og også jobbløftet til studentene skal bli fulgt opp, ifølge justisministeren. Så er det riktig at måloppnåelsen i 2016 ikke var god nok. Derfor så fikk politiet klar beskjed i begynnelsen av dette året om at de som gikk ut av Politihøgskolen i 2016 skulle være i full jobb til sommeren. Og at kullet som nå gikk ut i 2017 skal være i jobb i løpet av året. Og jeg kan melde tilbake at det er fulgt opp. 92,5% av de som gikk ut av Politihøgskolen i 2016 er nå i jobb. Og når vi utdanner polititjenestemenn og kvinner, så er det selvfølgelig for at de skal i jobb, fordi at vi skal øke politidekningen, og den garantien som er gitt gjelder også videre. Dette er for å oppbemanne norsk politikk.